Hvis du vil ha bekvemmelig trådløs lyd, men ikke gi slipp på lydkvaliteten, så får du ekte fete hi-fi-opplevelser med elektrokompaniet Tana SL2 og L2. Og denne subben her da. Hvis du ikke vet hva elektrokompaniet er for noe, så kan jeg fortelle deg at det er norsk hi-fi. Ikke bare er det designet og utviklet i Norge, men det er også produsert i Norge på en fabrikk utenfor Stavanger. Det er nesten helt automatisert alt sammen, veldig kule fabrikker. Og ut fra den fabrikken så kom en produktfamilie de kalte EC Living. Dette var produkter som opprinnelig skulle konkurrere mot Sonos og lignende. Men elektrokompaniet fant ut etter hvert at de hadde ikke lyst til å inngå de kompromissene de måtte for å få ned prisen på Sonos-nivå. Så nå har de kommet med noe som heter Tana SL2 og L2. Dette er et høyttalersystem som koster 15 000 kroner for et par. Så det er da 50% dyrere enn de største høyttalerne til Sonos. Endelig har elektrokompaniet sagt at vi er en hi-fi-produsent. Vi lager bare bra greier. Vi skal ikke konkurrere på pris, vi skal konkurrere på kvalitet. Og i mine ører så har de virkelig klart det med de her. Vi snakker varm, fyldig lyd, sånn som elektrokompaniet er kjent for. Disse støtter høyoppløst lyd. Hvis du har en musikksamling med filer som er høyere enn CD-kvalitet, så får du spilt av de. De har en app som funker veldig bra. Kanskje ikke like brukervennlig som for eksempel Sonos, men det er ikke så langt ifra. Og med tanke på hvor mye bedre dette låter enn Sonos Play 5, så er jeg ikke i tvil om at jeg heller ville hatt disse. De har en innebygd forsterker på 150 watt hver. Det er ikke digital klasse D-forsterkning. Det er tradisjonell klasse AB, sånn som man hadde i gode gamle dager i forsterkerne sine, og sånn som fortsatt seriøse hi-fi-aktører bruker i sine forsterkere, men de koster da litt mer enn de billige klasse D-forsterkerne, som er sikkert også en grunn til at basskontrollen i disse høyttalerne her er langt bedre enn i Sonos sine høyttalere. Men hvis du fortsatt ikke er fornøyd med bassen, men vil ha noe som er litt dypere og heftigere, da du skal gå på den her, som heter Sira. Den koster jo 10 000 kroner, så da er du plutselig oppe i et system som koster 25 000. Det begynner å bli litt mye penger, spesielt siden at hovedlyden kommer jo fortsatt fra disse. Den subben her hjelper jo bare litt i bånd til å fylle rommet med mer grunntoner. Spør du meg, så ville jeg nok begynt med disse først, og så kanskje utvidet med denne etterpå. Hvis du ikke vet da at du skal bruke dette til film og TV i stereo, da kan det være like greit å putte på subben med en gang, for det blir en helt annen filmopplevelse når du får den bassen. Det jeg savner når vi er inne på TV og film, for den har, det finnes en optisk digital inngang på baksiden som du kobler TV-en til. Greit nok. Men det finnes ingen fjernkontroll. Du må bruke appen til å styre lyden opp og ned med. Og det kan bli litt tungvint hvis plutselig roper doen at nå er maten ferdig, eller et eller annet sånt nå. Så skal du skru ned lyden, og da må du ta fra mobilen fra lomma og mye styr og stell. Jeg skulle gjerne hatt en fjernkontroll til det systemet her. Ikke minst så bruker det da Bluetooth til å kommunisere med, og ikke infrarødt. Så du kan ikke bare ta en hvilken som helst programmerbar fjernkontroll og få den til å funke med dette systemet. Så vi er avhengig av at elektrokompaniet ser viktigheten med å lage en fjernkontroll som funker. Det er egentlig eneste virkelige ankepunktet jeg har på systemet. Lyden, som sagt, varm og fyldig. Hvis du liker det helt sånn tonalt korrekt og analytisk og sånt, så vil du kanskje synes at det er litt overdreven, myk, frodig gjengivelse av lyden her, men stort sett er det bare digg å høre på. Det er masse detaljer i toppen, og det låter liksom ikke, det låter ikke feil heller. Det låter bare veldig bra, men som sagt så finnes det jo høyttalere der ute som har enda mer energi i mellomtoneområdet, hvor sangstemmer, spesielt de lyse sangstemmene, kommer enda lenger fram da. Men i brystklangområdet, bassinstrumenter, cymbaler i toppen, det låter virkelig bra altså. Men jeg ville nok hørt på det først.
hvis jeg skal trekke fram en direkte konkurrent til det systemet her, så tror jeg vi faktisk må doble prisen, for da må vi opp på den som heter Bowers & Wilkins Formation Duo, som koster, var det ikke 30 000 da? Kanskje drøyt det, for to høyttalere som helt trådløse. Da får du ikke optisk inngang I tillegg, så de kan du ikke koblet til TV-en. Det kan du med disse. Så du kan faktisk gjøre mer med de her enn med Bowers & Wilkinsene. Du får ikke helt slagkraften til Bowers & Wilkins. Bowers & Wilkins kan du ha mer partystemning med. Du kan spille høyere og imitere naboer på fest. Det her mer et system som låter veldig bra, veldig fint, fyller rommet med lyd, men med en gang du begynner å dra opp til liksom partynivå, så flater det ut, og det blir litt sånn gromsete og sånt. Du kan spille høyt, bare ikke grisehøyt. Bortsett fra det har jeg ingen motforestillinger mot å anbefale det systemet her. Det virkelig god lyd. Testen av elektrokompaniet Tana SL2 og L2 og subben Sira kan du lese på våre hjemmesider.